från Islandur. Hello! Vi har kommit till Island. Det är morgon. Vi har nästan mött upp och stått upp. Ja. Och är på väg ut för att köpa lite nystekt bröd till frukost. Ja, detta är ju första fulla dagen. Vi kom ju egentligen igår. Ja, och så är vi här då med Martin sin föräldrar, min pappa och kärstens pappa. Ja. Så vi är på skicklig familjetur, har en lägenhet sammen. Vi har ett spikrat program som vi ska ta dig med på. Ja. Så idag blir det Reykjavik-dag. Vi tar dig med runt på lunch, på middag, på frukost tydligvis. Ja, det blir lite fokus på byen idag, ja. Hovedstaden. Och så ska vi bevega oss mer runt och ta dig med på massa grejer. Nå ska vi ta dere med rundt på litt sightseeing i Reykjavik. Ja, og hvor er vi nå, Andrea? Nå starter vi ved kirken. Hvem er det statuen? Oi, steik, du vil spille for oss. Halv ett begynner å spille. Dinner ready! Nå skal hele familien her ut og spise middag. Jeg har boket bord, folk er litt skeptiske. Libanesisk, det høres litt skeptisk ut, de vil ha vanlig mat. Jeg er litt skeptisk selv, jeg må prøve det en gang. Men de må prøve, det er veldig godt. Du er ikke skeptisk, vi synes det er kjempegodt. Ja, men det kryssreagerte med mandelen, og siden jeg tar sånn pollenvaksin under tunga, så nå er jeg litt redd, så skal... libanesisk er jo ikke det beste å følge opp med. Og så nekter han å ta allergipill. Men jeg har spist sånn kefir nå. Skyr, jeg vet ikke. Skyr. Og det demper det litt. Men jeg tenker hvis du tar en allergipille, så burde jo det virkelig hjelpe. Ja, skal jeg ta det nå? Ja. Og så skal vi på middag og kose oss. God mat! Jeg synes du opptrøtt ut. Du har ting i tennene. Til frokost. Hva er det? Sitte mot lyset. I dag skal vi... Sånn stekker det lyset. Det er veldig skarp lys. Det er det faktisk. I dag skal vi på utflukt. Ja, og jeg blender. Jeg husker ikke hvor vi skal, men vi skal i hvert fall til Black Beach, så skal vi innom noen steder, og så skal vi nær den isbrøren og sånt. Eller noe sånt. Bare så heng gira. Med, som Morten pleier å si. Heng med. Kan være dette blir slutten på vloggen, for det her er vått. Ah, steike! Jeg kan å leve enn så lenge. Hallåur! Hallåur! Martin setter ur bak alt! We are back ur! We are back ur! Nå... Vi har fått ny dag med vlogger. Yes! Og vi er på sighting i dag også. I dag er det Golden Circle, altså det er så sterkt lys. God kaffe ur! Golden Circle som står for tur. Ja. Og første stopp er... Det er plassen hvor de hadde det første alltinget på Island. Tenk det. Via Eidsvoll, de hadde... Fingveler! Isomgjøvelsen.
Mitt i fjellheimen på Island. Så, nå skal dere få se hvor fint det her. Disse her gropene her, hva det for noe? Jeg ble det skjønner. Nei, det sprekkene, ikke sant? Du ser sprekkene på andre siden der. Ja. De svarte stripene. Ja. Det sprekker, og disse sprekkene her motsatt, og alt området imellom, det sank ned. Mm. Jeg leste et eller annet sted, det var 60 meter, men om det riktig, det vet jeg ikke. Og det var fordi at jeg mellom platene, mellom Europa og Amerika. Ja. Men, og så vokser landet, ikke sant, utvider seg i sprekken med cirka, var det 19 millimeter i år. Ja. Men før var hovedsprekken var her, eller utvidelsen, men jeg leste at det har flyttet seg lenger østover. Ja. Og så var det akkurat her de hadde det første alltingen? Et eller annet sted, flagget der eller der, det husker jeg ikke. Og hva drev de med da? Nei, da var det første tinget, var ikke verdens første ting, eller et eller annet, som vikingene hadde. Ja. Og da samlet de seg her, alle høvdingene og andre, og hadde med saker som de ville få dømt, eller uenighet og sånn. Mm. Og så er det et sted her som de halshagde folk som ble til døde, og så er det en drukningskulp, som det heter. Ja. Og jeg tror at der drukna de folk. Men om det var noe forskjellig dødsdommer, eller hva som det var, det vet jeg ikke. For noen ble halshagd, og andre drukna. Vi legger på en liten sånn, kan inneholde faktafeil, men ganske riktig. Heller inneholde faktafeil. Hvor er vi nå, Andrea? Geysir. Geysir. Dette er en turistattraksjon, det ser jeg jo. Der. Der, ja. Ny dag, ny foss. Nå er vi på Gullfoss. Gullfoss. Velkommen til vår siste dag på Island. Vi skal tilbringe dagen i Reykjavik, og så skal vi på Sky Lagoon etterpå. Skal vi det, ja? Kom, bli med. Okay. Kom, Morten. Kom, bli med i videoen. Hva gleder du deg til å gjøre i dag? Jeg har gjort det viktigste, halvmaraton. Og belgisk vaffle nummer 2. Skal du gå 3. Og hva er det siste? Det vet ikke jeg. Jeg spør hva du gleder deg til. Det er det du gleder deg mest til. Jeg gleder meg mest til Sky Lagoon. Ja, min nummer 3. Mm. Nei, det blir kulest det. Nei, det er et stort kart over Island. Ja. Det er ganske stort. Det er stort. Så vi har bodd her. Her var vi med flyet. Mm. Hvor lang tid tar den turen? 45 minutter? Ja, sånn cirka. Det er ganske stort. Og så kjørte vi da sånn antageligvis inn... Nei, vi kjørte inn her. Til Blue Lagoon. En eller annen av disse veiene der Blue Lagoon er borte her et eller annet sted, sikkert. Der.
Her er det. Der er faren din fra. Ja. Ut utenfor Reykjavik. Åh, det er det fjellet man ser der. Ja. Og så, den her kjørte vi sånn at vi så den på lang avstand, så vi var sikkert borte I... Her, nå ser jeg ikke holdt, var de... Ja. Den lengste turen vi har hatt, hvor kjørte vi da hen? Den var jo til Sørlandet. Vi kjørte jo forbi den. Ja. Vik. Skåre. Her var det. Vik, ja. Og hvor lang tid tok det? Tre timer eller noe. Det tre timer derfra. Til dit kan du holde på den plekken. Der bor vi. Det tar tre timer å kjøre sånn. Så det tar 3, 6, 9, 12, 15. Tar... Altså, å kjøre rundt Island, det tar tid. Og det henger sammen faktisk der. Ja. Kult. Så vi har, jeg føler vi har kjørt kjempe, vi har sett kjempe masse av Island, og vi har egentlig bare holdt oss her, sånn cirka. Da har vi kjørt masse. Du skal gå på løpebanen. Ja, ja, trenger ikke fire bane. Hva skal vi nå da? Nå vi midt I Reykjavik. Ja, nå vi bare på en liten sånn sightseeing-runde. For å finne ut hva vi skal gjøre. Bare se litt. Ja. Liksom gå litt sånn uten plan, og så... For nå har vi sånn tre timer på oss før vi skal I den der lagunen, Sky Lagoon. Ja, og så må vi jo spise noen pannekaker, nei, vafler etter hvert, sånn... Det må vi jo. Det sånn vaffelhus her. Det må vi teste. Det var verdens beste benk. Men Andrea har lopp I rumpa. Du nyter den ikke så mye som jeg. Det gjør du ikke. Hvor tror du de fra? Kan dere høre språket? Polen. Tror du det? Hørte du det? Senje? Ja, ja, det ja, ja. Og det ikke russisk. Og så vet jeg at det mye polakker her. Eller det russiske spioner. Forkledd som turister. At det hele... Hva heter de som sånn hemmelig KGB? KGB, ja. Skal vi se til det. Men det går med kamera, det det som så genialt. Kanskje vi spørre på Norge? Det ikke vet. Nei, men ja, okay. Herregud. Skal vi gå videre? Jeg orker ikke. Er det mat? Skal vi gå og være turister da? Ja. Nå skal vi på bruktmarked. Er det det heter? Er det brukt marked, eller er det marked? Alt kanskje ikke brukt. Jeg tror det brukt. Ja, alt? Ja. Det ikke litt forskjellig? Ja. Vi får gå og se. Matur, drikkur. Jeg håper ikke maten og drikken brukt. Nei, det håper ikke heller. Det har vært neste idé. Vi vant de fine glassene, men vi får ikke tatt de... med oss igjen. Kniv og gaffel og så hvis dere bor her, kjøp. Den noe Morten vil ha. Åh, oh, den kul. Sånn liker du. Skal han på peisehylla? Sånn du liker. Hvis du får den med deg hjem, så. Koster ikke den? Står det pris på den? Nei, ser ikke noe. Åh, den tung. Står det ikke noe pris? Du må sikkert spørre å få en svindyrpris. Funker nå, det sikkert heller ikke. Gammel kamera. Nå har vi vandret så mye rundt at det på tide med en kaffepause. Helt enig. Holdt på alt for lenge. Vi sitter her. Ja, det lukter godt. Hjemreise dag I morgen. Ja, flyet går om... Noen timer. Tre timer. Har du noen siste ord? Håper jeg likte Island. Vi likte Island.
Vi må tilbake til Island en eller annen gang. Oppdage mer. Ja. Ha det. Ha det.